Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TVen, og velkommen til å bli med på den 60 mil lange turen langs den tyske eventyrruta, der vi følger fotsporene til brødrene Grimm. De var Tysklands svar på Vår, Asbjørnsen og Mo, og har samlet inn og utgitt noen av de mest kjente eventyrene vi har, som for eksempel Askepott, Rødhette, Snøhvit og Tornerose. Den tyske eventyrruta går forbi mange landsbyer fra middelalderen, med brostein, bymurer og de klassiske tyske bindingsverkshusene. Vi besøker også noen slott og festninger underveis. Ruta går fra Bremen til Hanau og har vært en offisiell turistrute siden midt på 70-tallet. I henhold til turistbrosjyren så finnes det minst 70 små og store attraksjoner å besøke underveis. Vi besøker på langt nær alle plassene, men måtte gjøre et utvalg underveis. Men når vi kjører bobil, så kan vi besøke de forskjellige attraksjonene i vårt eget tempo, noe som gir oss flere valgmuligheter og frihet til å velge hva vi vil se. Og så trenger man ikke å planlegge i detalj hvor man skal overnatte til enhver tid. Vårt eventyr starter i Buxtehude, som ligger mellom Hamburg og Bremen. Vi kjører altså ruta fra nord til syd, hvilket er motsatt vei i forhold til ruta til brødrene Grimm. Hansabyen Buxtehude er en charmerende by på ca. 40 000 innbyggere. Den blir ofte benevnt som eventyrhovedstaden sammen med byen Kassel. Blant annet så har eventyret Haren og Pinnsvinet sterke tilknytninger til denne byen. Vi drar videre og får oppleve milevis med bjørkalea på veien til neste målet vårt, som er Bremen. Hei, da har vi kommet til Bremen. Bak meg nå så ser vi elva Weser, og den har vært en livsnerve for Hansabyen Bremen i flere hundre år. Det har vært av stor betydning for handelen at skipene har hatt direkte tilgang fra Nordsjøen og til havna i Bremen. På markedsplassen i Gamlebyen finner vi flere bygg som er satt opp på 1500-tallet. Det eldste bygget er dog den 1000 år gamle domkirka St. Petri. Byens gamle rådhus er imidlertid fra tidlig på 1400-tallet. I dag inneholder bygget blant annet en restaurant og et handelshus for tyske kvalitetsviner. Den berømte Roland-statuen er på UNESCOs verdensarvliste og er fra samme tidsepoke. Litt bortgjemt i et hjørne på markedsplassen finner vi statuen av bymusikantene i Bremen, et kjent eventyr fra brødrene Grimms eventyrbok. Snor er en ytterst charmerende liten bydel som ligger i utkanten av Gamlebyen. Her er det smale smug med småhus som inneholder kaféer, butikker, kneiper og restauranter. Bobilplassen Stellplatz am Kohirten ligger 20 minutters gange fra Gamlebyen. Den har over 100 oppstillingsplasser og er helt ok for en natt når man skal besøke Bremen.
Men vi står tett her, så det er nok en litt annen tilnærming til brannsikkerhet her enn hva vi er vant med hjemme. Vi forlater Bremen og drar videre sørover. Neste stopp er den litt søvnige byen Verden. Og det er ikke brødrene Grimm som lokker oss dit, altså. Og så er gjestfriheten stor også i denne byen. Det som er ganske fint da, med de små tyske byene her, det er at de har bobilparkering veldig sentralt. Og det koster en slikk og ingenting å parkere. Jeg snakker med 60-70 kroner døgnet. Og her tilbyr de både tømming og fylling og strøm og alt som hører med til bobilparkering. Da har vi kommet til en liten by i Tyskland som heter Bad Rehburg. Og her skal vi gå etter brødrene Grimms eventyrvei. Her er det laget en 5 kilometer lang sti med masse eventyrfigurer underveis. Dette er eventyrfiguren Rottefangeren i Hameln. Og nettopp byen Hameln er vårt neste reisemål på denne turen. Men for å komme dit, så må vi ta en sving innom autobahn. Da har vi kommet til Hameln, en liten tysk by, litt sør for Hannover. Årsaken til at vi stopper her, det er jo at også her har brødrene Grimm satt sitt preg på byen. Og det via eventyret Rottefangeren i Hameln. Kortversjonen av det er jo at det var en fyr på 1200-tallet som tilbød seg å fange alle rottene i byen. Og det gjorde han ved å spille på fløyte. Da fikk han med seg alle rottene ut. Når han kom tilbake, så fikk han faktisk ikke betalt for jobben. Og hva gjør han da? Jo, han brukte den samme fløyta for å lure med seg ungene ut av byen, og de forsvant. Når man går rundt i byen, så er det ikke noe problem å se at rottefangeren setter sitt preg på bybildet her.
Ferden vår fortsetter gjennom små byer på den tyske landsbygda, for nå skal vi nemlig på slottsbesøk. Velkommen til Sababurg Schloss. Dette slottet sies å være en vesentlig inspirasjonskilde til brødrene Grimm når de skrev eventyret om Tornerose, for de mente det var her hun sov i 100 år. Slottet er bygd i 1324 og holder nå på å renoveres, for hva skal det bli for noe? Jo, det skal bli hotell og restaurant her. Later, dear, for many of us, I promise you that we learn through the wrongs, and even the rough can be sweet. Byen Hofgeismar ligger midt i Tornerose sitt rike. Her finner man fargerike og velholdte bindingsverkshus. Litt bort igjen på markedsplassen så finner vi også en statue av Tornerose og prinsen. Tornerose har tydeligvis nettopp våknet etter å ha blitt kysset av prinsen. Men det ser da ut som at Tornerose har lyst på et kyss til, eller? It's gonna take some time to get there. I året 1806 begynte brødrene Grimm å samle eventyr. Da hadde de begge flyttet til byen Kassel, og dit er vi på vei nå. Hei, da er vi på vandring igjen. Skogsvandring. Vi befinner oss rett utenfor byen Kassel, og vi har nå prøvd å finne oss en parkeringsplass. Vi skal nemlig se på Bergpark Wilhelmshöhe. Det er også en plass som står på UNESCOs verdensarvsliste. Bergpark Wilhelmshöhe ble bygd av greven av hesten Kassel på begynnelsen av 1700-tallet, og var ment å skulle beskytte grevskapets posisjon i samfunnet. Herkulesmonumentet ligger på toppen av parken og rager 70 meter i været. Nå kjører vi på autobahn igjen. Vi tar en liten strekk der. Og i dag er det søndag. Og søndag det betyr at det ikke noen lastebiler på veien. Normalt så har høyrefeltet her vært full av lastebiler, ikke sant? Men nå er det helt tomt av bare personbiler. Vi drar videre mot byen Alsfeld, og selv om vi befinner oss i slutten av september, så er det en kamp om å få seg en ledig bobilplass på de populære bobilparkeringene som ligger i de pittoreske tyske landsbyene.
Man må faktisk stoppe tidlig på ettermiddagen, skal man sikre seg en ledig plass. Alsfelt ble brukt som inspirasjonskilde av brødrene Grimm når de skrev eventyr om Rødhette. Dessuten så finnes det over 400 bindingsverkshus igjen. Flere av dem er både 600 og 700 år gammel. Her finner vi også et eget eventyrhus, som dessverre var stengt da vi var der. At byen er opptatt av eventyr, viser denne veggen. Her er det laget utskjæringer av figurer av flere av brødrene Grimms eventyrskikkelser. På Markedsplassen finner vi både gammelt rådhus og et vinhus. Og så finner vi en kafé som selger godsaker. Hei, da har vi kommet til Hanau. Rett utenfor Frankfurt. Vi har funnet oss en campingplass her som er rimelig bra sentrumsnært. Vi snakker om en 2,5 kilometer å gå, så er vi inne på gamlebyen faktisk. Rett nedenfor campingplassen ligger elva Main. Når vi var hen, så var det flere som benyttet sjansen til å ta et borgerbad her. Main er sideelv til Rhin, og derfor så er det også mye båttrafikk hen. Her kan man se lektere, cruisebåter og dobbeltskøllere fra den lokale roklubben kjøre opp og ned elva. Rett foran rådhuset her på Markedsplassen i Hanau står nasjonalmonumentet over brødrene Grimm. Hanau er nemlig byen hvor Jakob og Wilhelm Grimm ble født. Og dermed nærmer vi oss slutten på vår eventyrreise. Så da er det bare å si snipp, snapp, snute, så er den tyske eventyrruta ute. I neste episode er vi fortsatt i Tyskland. Så heng med, så får du se hva som skjer.